I en liten landsby kring 1000 år før Jesus ble født. Gikk der en liten gjetergutt og passet på sauene til faren Isai, son av Obed, son av Boas. Han var den yngste av 8 brødre. Og under stjerneklar himmel grunna han på Guds ord og kom fram til at slik han var gjetar for sauene, slik vakta Gud han og alle Guds barn. Og en dag kom en mektig Guds profet til Betlehem og Isai sitt hus. Og han ville se sonene til Isai. 7 stykk gikk forbi Samuel, den største først, den ene høyere og mer breiskuldra enn den andre. Men ingen av dem var Guds konge. Har du ikke flere soner, spurte profeten. Bare en til, svarte Isai. Et usselt, lite krek som ute på Betlehemsmarkene og vokta jorden min. Bring han til meg, sa profeten. Og da gjetergutten David gikk framfor profetens åsyn, kviskra Gud han i øyre. Han er min utvalde, konge over hele Israel. Og David ble en mektig konge. Han gjorde Jerusalem til hovedstad over hele riket, og gleda var stor. Profetia kom om at det skulle komme en konge som var større enn kong David, som skulle regjere over hele jorda. Ifra Sion, underfull rådgiver, skulle være hans navn. En kvist, Netzer, skulle skyte opp ifra Isai si rot. Han skulle kalles en nazareer. 550 år før han kom, vart Israel bortførde til Babylon. Men der minnes de løfta og profetene sitt ord, at Messias skulle bli født i Betlehem av Judas stamme. Og da de endelig vendte tilbake til landet, var der en liten flokk fra Davids hus og ett som busatte seg i Nazaret. Og det var i denne slektslinja Maria og Josef hørte til. Difor, når befalinga fra keiser Augustus kom om å skrive seg inn i manntall, måtte det få lov av paret gå den lange vegen til Betlehem, i lag med det samme i området som kom ifra Davids hus og ett. Og de gikk ned til Genesaretsjøen, langs Jordanelva, ned til Jeriko og opp til fjella omkring Jerusalem, videre sør til Judea og den lille landsbyen Betlehem. Det var en lang og farefull ferd. Det var mange 100 meter under havoverflata, til omkring 1000 meter over. De kunne møte på løve, bjørn og banditter. Om dagen kunne det være sterk sol, det kunne være plaskregn, og det kunne være iskaldt om natta. Og disse 13-15 miler som det var i luftlinje, var betraktelig lenger, og det ville ta mange dager å gjennomføre. Og de var uten moderne fasiliteter. De hadde ikke joggesko som vi har. De var ikke salgsbode langs vegen som selgde kald Coca-Cola og halvlunken Grandiosa. Og da de endelig kom fram til Betlehem, tok de inn hos Josef sin familie. Men av ulike årsaker så var ikke det rom for dem i hovedhuset. Det var så mange tilreisende til Betlehem i de dagene. Så Maria måtte føde i en stall, eller i et tilbygg til hovedbygget. Kanskje for å få fred, der hun kunne skrike og grise til rommet med blod, svette og tårer. Kong Jesus ble ikke født i et palass, ikke i en hovedstad, men i det usle og det små, i Davids byen som Bibelen hadde forutsagt. Og i det samme øyeblikket vår frelser kom ut på denne jorda, så viste engelen seg for gjeterne på Betlehemsmarka, fortalt om den store gleda og hvor de kunne finne Jesusbarnet.
Og plutselig, i en menneskelig øyneblink, var det titusener på titusener av engler som lyste opp himmelen. Og de sang høyt og vakkert. Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorda blant mennesker som Gud har glede i. Det var akkurat som at Gud æra disse gjeterne med et besøk. De lave, de små, de som var nederst på rangstigen, slik som kong David en gang hadde vært, på samme plassen. De fikk komme og tilbe barnet. Og etter at Jesus var omskjært, rensa og hadde fått besøk av minst 12 vismenn med kameler fulle av gull, røkelse og myrra, så kunne Josef og Maria i lag med det lille barnet flykte til Egypt, for Herodes sto der etter livet. 6,5 mil sør for Betlehem måtte de for å komme over grensa, slik at ordet kunne gå i oppfylling. Ifra Egypt kalte jeg sønnen min. Og hele fortellingen om Jesu fødsel, den er så ekstremt nøyaktig oppfylt, akkurat sånn som det står i Bibelen, som beviselig er skrevet ned mange hundre år tidligere, at det er skremmende. Gud ble menneske til glede og håp for oss. Han ble født i det ringe, i det usle, i det lille. Og jeg vil si med Brorson, når Jesus kunne bli født i en stall i Betlehem, så kan han bli født her inne, i det usle og i det små. At du er født her inne i hjertets dype grunn. Og derfor feirer vi jul. Derfor har vi kirke. For at mennesket skal få oppleve Guds velbehag gjennom Jesus Kristus. Og høre englesongen i sitt indre. Men først må vi bli født på ny. Hver og en av oss. Ikke barnet Jesus, men den korsfesta og oppstandne Jesus Kristus. Og så er det vi som må bli som barn og tilbe den opphøgde Jesus. Da kan livet bli som barndommens sommerferie, som barndommens julestemninger kan bli din, og evig liv i paradis kan bli ditt. Riktig god jul til alle sammen.